Du, la oss hoppe og videre til det jeg vil snakke om, det jeg har gått og sunget på i hele uken, siste uken. Fotballsang har du laget? Rett og slett laget en sang om laget mitt, Leeds United. Ja. Så, ja. Kanskje vi bare ser sånn at vi alle på felles plattform. Her kommer en liten bit fra musikkvideoen til Gary Speed. Oh, Gary, Gary. Er vel kanskje de i Norge som dårligst på fotball. Ikke det, Vegard? Ja, kanskje jeg. Kanskje du, kanskje jeg. Hvem dårligst? Det vel det vi kanskje har lyst til at du kan hjelpe oss å finne ut av. Og når du sier ord som Rosenborg eller Brann eller LA Lakers, ja, så aner ikke vi hva det betyr. Så vet vi hva det betyr. Så kan du hjelpe oss å kjøre fire ganger en quiz? Jeg skal gjøre mitt beste. Du skal gjøre ditt beste. Du har også fått lov til å overta midtstolen. Hvis du er upfront. Oi, jeg er klar som et egg. Det har jo litt ansvar med seg, men det dealer du vel fint med. Hvorfor er det sånn at han får lov til det, men hver gang jeg setter meg der, så blir jeg forbannet og surmulig? Ok. Det dreper jo en hver dårlig stemning. Ja, det gjør det. All right. Du vet hva det heter på svensk? Så nå er han sjef. Ja. Det der, ja. Rett inn der. Har du full kontroll? Jeg har full kontroll, mann og mann har full kontroll. Velkommen til Lars Bøhlers fotballquiz for revyartister. Da begynner vi med første spørsmål her. Det er ganske enkelt. Hvem er Norges nye landslagstrener i fotball? Per Mathias Høgmo. Jeg skulle si. Det helt riktig. Det veldig bra. 1-0. Vi skal se et bilde. Hvem dette her? Gaspid. Du må rett og ta den. Ja. Gaspid. Nei, det helt feil. Nei, han spiller på Manchester United, ikke det? Å, herregud, mann. Jeg tror han spilte på Nike. Ja, Er det Cole? Det er Andy Cole. Andy Cole? Spiss på Manchester United. Toppscorer i Premier League. Er det han som sammen med Rachel Cole? Det er nå har han faktisk... Det kommer derfra. ...et halvt poeng. Ja, nei... Og hvis du ikke har tenkt å tape her, så fortsetter vi. Ja, nei, jeg har blod på tann. Det er da en trikskonkurranse, og du får ett poeng for hver touch. ok, da... Hver triks du klarer med ballen. Ja, altså, så for å gjøre det ekstra spennende, så begynner han, sånn at du kan komme til tannet igjen. Rekorden min? Rekorden min? Ja. Jeg husker ikke om det var 8 eller 9. Ok. Ok. Det 2. Det veldig bra. Ja, du! Da har han fem og et halvt. Du får ikke lov å begynne på kneet eller noe sånt. Det skal ned på føttene først. Ja. Da har du 2 poeng å begynne med. Hæ, hva? Du fikk 2 for... For den? Nei, la oss nå skje. Jeg foreslår at du konsentrerer deg om knærne. Hold den opp. Nei. Her går vi. Det skal ned på foten. Nei. Veldig bra. Det var 4, det. Hva endte det med? Da endte det rett og slett med at du vant. Ja. Det blir jo... Men nå gikk du opp i ledelsen igjen. Okay. Jeg kan mer om fotball enn deg. Ja, det kan du faktisk. Plenty. Vi skal ha en kort pause, men vi er snart tilbake med mye mer moro. Og gi en